Hei, velkommen til En potpurri. Som dere ser, står jeg nå foran Sinnataggen, som er en av Norges mest besøkte turistattraksjoner. Og som dere sikkert også har forstått, så er jeg nå i Frognerparken, som er den mest besøkte parken i hele Oslo, samt hele Norge. Og i dagens program, så med alle de flotte innslagene her, skal jeg også gå litt rundt i Frognerparken og finne ut hva gjør denne parken så utrolig gøy å være i. Hva er det du gjør på denne flotte dagen her i dag? Ja, men jeg er på familiebesøk i Oslo, så jeg er fra Danmark, eller bor i Danmark. Vi bare går og tuller tur i Frognerparken. Hvordan er dagen i Frognerparken så langt for deg? Den er riktig flott, det er godt vær og flotte statuer. Frognerparken er jo absolutt one of the highlights. Den aller beste, kan du si, nesten i Oslo, og særlig når det er pent vær. Frognerparken, som jeg har sagt, er et fantastisk sted å gå tur, høre på musikk, og bare nyte solen. Og nå er det jo sommer, og det er det akkurat vi gjør. Men en annen ting vi pleier å gjøre om sommeren, er at det kommer så mange kule filmer ut i sommeren. Og da setter jeg over til Anders, som forteller noe om ukens kinofilmer. Da kan jeg ønske velkommen til noe kort filmspesial, for det er kun to filmer, samt en smakebit, som vi skal ta for oss. Men til enig så er dette noen skikkelig gode biter. Og vi skal starte i verdensrommet. You're after something. Is it revenge? Det er på tide å hoppe inn i Millennium Falcon. Feste setebeltet, starte opp motoren, for så fly rett inn i den nye Star Wars-filmen Solo. A Star Wars Story. Flere år før hendelsene i Et nytt håp fra 1977-til, møter vi den unge piloten Han Solo. Solo reiser gjennom en kriminell og farlig underverden, hvor han blant annet møter den notoriske gambleren Lando Calrissian. Men han treffer også Wookieen Chewbacca, en stor, håret skapning som raskt blir hans beste venn og co-pilot. På dette tidspunktet vet hverken han eller Chewbacca at de en dag skal spille en viktig rolle i tidenes episke romsaga. I hovedrollene møter vi Alden Ehrenreich som Han Solo, mens finske Jonas Sotamo spiller Chewbacca. I andre roller møter vi Donald Glover, Woody Harrelson og Emilia Clarke, hvorav sistnevnte er kjent fra HBO-serien Game of Thrones. Regi, Ron Howard, aldersgrense 12 år. Let me give you some advice. Assume everyone will betray you, and you will never be disappointed. I got a really good feeling about this. Since when do you know how to fly? 190 years old? You look great. Push it! I Guernsey Forening for litteratur og potetskrillpai skal vi reise 72 år tilbake i tid. Året er 1946, og stedet er den lille øya Guernsey som ligger vest for Frankrike. Den unge forfatteren Juliet får et brev fra en bokklubb som kaller seg Guernsey Forening for litteratur og potetskrillpai. Når hun ankommer øya, blir Juliet kjent med bokklubbens eksentriske medlemmer, inkludert Dawsey, som er mannen som skrev Juliets brev. Og hun bestemmer seg for at hun vil skrive om klubben. Det skal imidlertid vise seg at Juliet har mer til felles med bokklubben og øya enn hun tror. Regien er ved Mike Newell, og i hovedrollene finner vi Lily James som Juliet, mens Dawsey spilles av Michael Huseman. I andre roller møter vi Matthew Good og Jessica Brown Findlay, og aldersgrensen er 9 år. Before we've met them. I feel keenly how your life has changed the arc of my own forever. If books do have the power to bring people together, this one may work its magic.
to have the full experience. Potato peel pie. The Guernsey Literary and Potato Peel Pie Society. Crikey, that's quite a mouthful. Og mens vi snakker om Lily James, så har hun også en av hovedrollene i Mamma Mia, Here We Go Again, som oppfølgeren til Mamma Mia fra 2008. Det har gått 10 år, og mens Sophie og kjæresten hennes, Sky, ser frem til å bli foreldre, vil Sophie prøve å finne ut av hvordan moren hennes, Donna, møtte Sophies 3 fedre. Og det er her vi finner Lily James, i rollen som den unge Donna, regi, Ol Paku, Norges premiere, fredag 29. juli. In your case, age becomes you, as it does the tree, the lion, and cheese. I can do this. Just be as brave as my mom was back then. I was cheated by you. I'm Bill. And I think I'm Donna. You know when. The world is wide. So I want to make some memories. It must come to me. Can I help? Look at me now. She's missing her man. Will I ever? Which one? Come on, girls! Here I go again. My, how can I resist? She wasn't scared. She could do it because she wasn't alone. She had me. Can't tell anybody about the baby yet. I just told Bill. Yeah, and I told Harry. I told many, many people. Og dermed setter jeg over til Carl Edvard. Filmen vi skal snakke om i dag er Heisanir, regissert av Steven Spielberg og basert på boken av Peter Benchley. Heisanir er jo en ganske kjent monsterfilm. Hey, Mike. I know you got a lot of problems downtown, but I've got a couple of problems at the house I wish you could take care of. One, I've got some cats parking in front of the house. I can't get down to the office, and that garbage truck next to the office. Heisanir er regissert av Steven Spielberg, som dere kjenner fra filmer som Jurassic Park, Saving Private Ryan og den nylige Ready Player One. Heisanir handler da om en hai som svømmer rundt i havet ved Amity Island, der hvor det har blant annet blitt funnet et dødt lik. Det er hvor hovedpersonen Martin Brody, spilt av Roy Scheider, drar for å undersøke sakene av det nylige angrepet. Men problemet med dette her er at det er flere som fornekter at det har vært et haiangrep. I frykten for å miste turismen, så holder de strendene enda åpne til tross for at han ønsker å ha dem stengt. Hvorfor jeg liker haier som jeg er jo fordi at det er en veldig kreativ film. Med at i stedet for at filmen viser haien konstant, så har det heller regissøren gått til metoder som å bruke musikk og god kamerabruk til å vise hvor haien er til enhver tid. Bak meg nå, så ser du at det er fangeballet. Men hvert eneste år så holdes Norwegian Wood bak her jeg står. Og her har vi flere band som The Eagles, David Bowie, Paul Sørbygge. Listen er skjønnløs. Men på den trappen jeg står på, denne trappen, er selveste veien til backstage der alle disse sangerne, bandene, står og har opptatt i så mange år. Vi er veldig glad i musikk her i Norge. Og det er derfor med Stjernekamp er det mest populære musikkprogrammet vi har. Og vi på MPO har vært så utrolig heldige å ha fått Mona B. Riise som gjest i stolen. Og hun skal bli intervjuet av ingen andre enn selveste Mathias. Så er jeg på plass med noen gjest, og gjesten i stolen denne gang er musikkjournalist, forfatter, og vi kjenner henne fra en rekke radio- og fjernsynsprogrammer, blant annet popkulturprogrammet Pullover, der Chili mer kjente lydverket som har gått både på radio og på TV, samt som paneldommer i Stjernekampen og faktisk også ledet Spellemannsprisen. Velkommen Mona B. Riise. Tusen takk. For å få det
avkreftet med en gang. Du ikke I slekt med en viss trøndersk fotballspiller, du vel det? Nei, altså, jeg ikke det. Jeg har fått tekstmelding innimellom fra for eksempel journalister som spør hvordan går det med sønnen din? Ja. Men han så ung at du kunne vært? Nei, det følte jeg som en litt fornærmelse. Og dette har ikke jeg lest noe sted, men jeg bare tipper på grunn av at jeg vet hva den blir så forstå. For det har vel litt å gjøre med at du kanskje litt sånn... Disney-fan på et vis, at du tok det mellom henne, ikke det? ja. Har du beskjønnet en udyr at du valgte å ta Bell som mellom henne? Ja. Nei, egentlig ikke. Det det en spesiell historie, fordi at veninnen min heter Michelle, og så ja. Var vi I Joshua Tree, og tenkte, ja, men hva skal den ben være? Michelle Maybell, det Vilsang. Ja, nemlig. Ja, ja. Så ble det Michelle Maybell. Det en del I Kalifornien, altså en ørken et sted. Det der som heter Joshua Tree. Er det der det som man kan kjøre tvers gjennom? Ja, det sånne, det ser som, det mer, altså det kaktuser. Ja. En type kaktus. Ja, ja. Kjempefine. Ja. YouTube har jo en plate som heter Joshua Tree. Ja. Veldig fint område. Ja. Altså, når du var ferdig med videregående, var det journalister med en gang du hadde lyst til å drive med da? Nei, altså jeg ante ikke hva jeg skulle gjøre. Jeg. Jeg gikk musikk- og dramalinje og trodde vel kanskje at å, skal jeg prøve å bli skuespiller eller noe sånt, men det... Sangtimer og sånt? Ja, sangtimer også, ja. Men jeg... Kan du synge selv? Altså, jeg synger veldig klart, ja. Og kan synge veldig godt I kor, ja. Men jeg føler selv at jeg har ingen sjel I stemmen. Altså, det ikke noe innlevelse, liksom? Det ikke noe å gå videre med. Ja. Det veldig fint I kor, ja. Så jeg kan synge en fin sopran, men jeg følte at det var ikke noe solokarriere som jeg så. Også, altså, du, har ganske, du jo musikkjournalist, og da har du jo en ganske bred musikksmak, men det utelukkende... Rett frem at du kan få lov til å skrive om og høre på det du selv liker best hele tiden, eller må du alltid klinge deg gjennom ting du kanskje aldri ville brukt penger på å kjøpe selv, fordi at det jobben din å måtte anmelde det og høre på det? Jo, absolutt. Jeg må jo følge med. Mm. Jeg har alltid jeg har unngått å være anmelder, fordi at jeg ikke så glad I å si fort om jeg synes det bra eller dårlig. Og nå lever du av det I Stjernekamp. Ja. ja, men du jeg vet ikke om du har sett på, men da merker du kanskje at jeg ofte jeg driver med positiv forsterkning. Ja, at jeg sier det jeg synes bra med det. ja, ikke sant? Ja. Og så har du jo gjort dette som kanskje alle I Norge drømmer om. Du har reist til USA, bodde der og intervjuet masse kjendiser, og først og fremst, har du noen gang, du har jo blitt vant til dette, men har du noen gang klart å, hvordan klarte du å trene deg opp mentalt og tenke at dette bare helt vanlige folk som har en jobb, som har gjort det veldig kjent, og rett og slett brukt det for å ikke bli starstruck, for jeg mener at det har vel hendt at du har stått og trippet som liten 14 år gammel jente innimellom du også, ja, har du ikke da tenkt at herregud, får jeg betalt for dette? Har du noe, det noen du har møtt mer enn andre som har gjort at du har følt deg litt mindre profesjonell enn det du kunne vært? Ja, det det helt sikkert opp igjennom. Altså, jeg var jo veldig stor fan av Missy Elliott, som en rapper og produsent. Og når jeg skulle intervjue henne, så var jeg var helt ødelagt. Fordi at det var liksom for mye for meg. Av og til kan det jo bli litt mye å skulle intervjue de man ser mest opp til. Ja. Så det var kanskje ikke mitt beste intervju. Og så det jo egentlig sånn hele tiden, og særlig I Hollywood, så det ofte sånn at du får bare 7-10 minutter, da. Så veldig fort så skal du... Journalister I kø utenfor, liksom. Ja, og så må du bare være liksom rett på, og da jeg jo selvfølgelig veldig nervøs, og så må man være så skjerpet. Men det som jeg har lært da, etter hvert jo selvfølgelig at de veldig hyggelige, og de største ofte de som hyggeligst, sånn som George Clooney og Brad Pitt og Angelina Jolie, de jo helt relaxed, liksom de slapper av og bare snakker. Det hundrevis av journalister fra Norge som kunne dratt på litt uten å liksom ha guide, og så hva tror du det var de så I deg som gjorde at liksom du var den som blei på en måte Norges ansikt der borte? Nei, det som det jeg var heldig med var jo at siden jeg hadde jobbet I NRK I så mange år, så kunne jeg si sånn, jeg jobber for NRK, og jeg hadde jo fått et visum som også viste at jeg jobbet for NRK. 35. Og da jo det en sånn respektabel kanal. Da, så du begynte jo altså som researcher I... Så vidt jeg husker Mamarazzi, som et humoristisk radioprogram, og jeg tenker at når jeg hører ord I researcher I dag, så det en som
sitter foran en PC og drikker kaffe og googler, men det var liksom internett på den gangen, det var litt mer omfattende å være researcher på den tiden. Ja, det var super... Ja, hva altså, var det å være researcher på den tiden før Google? Var, nei, altså jeg leste jo leksikon, altså jeg dro... Du måtte bort og hente et Ja, jeg dro på biblioteket ja. Og leste utenlandske aviser ja. Og klippet ut og kopierte ja. og sånn for å finne ut av ting. Og så selvfølgelig så var det jo telefonen da, ja. Som var viktigst. Ja. Å ringe og ringe og ringe. Og det jeg gjorde som researcher i Mamarazzi var jo å intervjue de gjestene vi hadde lyst til at skulle komme på forhånd. Ja. Og skrive sånne fine, lange opplegg hvor jeg liksom skrev alt jeg håpet de skulle si. Jeg hadde lest gjennom alle spørsmålene på forhånd. Og jo da, dette var fordi det var Anne Lindmo som var programleder. Ja. Og sånn som det fungerer også på Lindmo i dag, ja. Det var jo at de er blitt intervjuet sånn at man gjør det intervjuet best mulig med å liksom vite på forhånd hvor de snakker best, altså hvilke historier som morsomst eller mest spennende. Og så skrev jeg da, jeg var veldig nervøs og satt og svetta over maskinen. Så Anne Lindmo, hun vet hva alle skal si, selv om hun liksom da later med dette her, har hun ikke spurt om det? Ikke alt, for hun har jo aldri snakket med dem, så det blir jo ikke akkurat sånn. Nei, det er vel litt sånn at hun vet nok, men hun vet jo ikke akkurat hvordan den skal fortelles og sånn, men hun vet jo på en måte en del om det. Det er jo sånn de gjør på Skavlan også. Men så har du også, vi må jo faktisk snakke om dette, du har begått bok. Ja! Du har begått, det her er rett og slett intervjuer med, og det må jeg også for det første skryte litt av, for at her er det da altså, du har holdt deg i Norge og prøvd å se etter hva vi kan, for at om ikke vi... de beste på å lage film, så har vi utrolig mange som skriver utrolig bra på norsk, og jeg mener det at altså Jan Eggum har sagt det at hvis du har noe å si, så sier du det på norsk, hvis du ikke har noe å si, så kan du si det på engelsk, ikke sant? Jeg mener det at det mye bedre å skrive på norsk, selv om du vil nå ut til færre enn å tenke at nå skal jeg skrive på engelsk for å nå til så mange som mulig med en gang, altså det litt sånn halvdårlig engelsk hvor du ikke får sagt alt det du vil si, ikke sant? Så det jo, tror du at så mange går rett på engelsk uten å kunne det språket nok, og kanskje da liksom sånn at det kanskje går litt sånn sjeis i forhold til å kanskje gå litt mer inn i det og prøve å skrive der man føler at folk får litt for store ambisjoner med en gang, tror du? At det Jeg tror mange gjør det fordi det litt enklere, og så er det på den måten at man ikke trenger nødvendigvis... Ja, eller også det der at man ikke... At det føles litt sånn flaut å skrive på norsk, fordi at det kanskje nesten litt nærmere enn selv. Ja. Så det i hvert fall noen av de jeg har intervjuet sagt, at i begynnelsen så synes de turte ikke å skrive på norsk, fordi at det, da føltes det liksom for nært. Men jeg tror det ville blitt bedre tekster av det. Ja, det tror jeg også, men det er heldigvis en del norske artister som også er gode i engelsk etter hvert. Ja, det men det var litt annerledes før. Gang, liksom. Nei. Jeg tenker at nå skal vi ut av Europa-verden, og da er det rett på engelsk en gang, for da har vi større sjanse til og nå så blir det kanskje bare noen halvgodt, for de ikke helt stive i språken. Ja, ja. Men så er det da anekdoter, så er det da du har altså valgt å fokusere på tekstuttak og ikke trykke hele sangteksten. Er det da du som rett og slett selv har valgt ut den delen av teksten du synes finest? Ja, og sammen med en redaktør på Pax, da, fordi at jeg var jo litt, jeg har jo litteraturvitenskap fra universitetet, men jeg var liksom litt usikker på hvor stødig jeg var, så jeg har fått hjelp av redaktøren min som også heter Mona. Ja. Men det var for å, fordi at når man leser... Så du M, en M. Ja. Fordi hvis man skal lese hele sangtekster, så er det jo ofte, for det første så går jo refrengene igjen, ja, og det kan være litt kjedelig. Ja, men da står det bare ett ord av refrengene, og så er det rett på neste vers. Ja, det kan man jo gjøre, men det er ofte også at det er liksom, at de er lange da, at det kan liksom... Og at det historie, men dette her var jo, norsk poppoesi var liksom prøve å framheve poesien i det, og da funker det i hvert fall godt at de litt kortere, og at man tar bort litt av liksom at man ikke forteller alt, men forteller noe. Men sånn helt avslutningsvis så har jeg 10 spørsmål som jeg alltid stiller til alle gjestene, det de samme spørsmålene i hvert intervju, det også gøy, for det blir jo forskjellige svar. Ja, allikevel. Ja, ja. Så her. Det kan bare skyte for ofte å svare etter innfallsmetoden. Hva ditt yndlingsord? Du kan bare velge ett. Kan jeg bruke å? Nei. Hva mitt yndlingsord? Pastill. Ja, ok. Hvilket ord hater du mest av alt? Kjeks. Kan du nevne noe som inspirerer deg mer enn noe annet? Altså, hva det du blir inspirert av, bortsett fra paychecken, selvfølgelig? Det er vel det. Jeg blir inspirert av mennesker som brenner for noe. Hva gjør deg uinspirert?
Sure, arrogante folk. Ok. Hva ditt yndlingsbaneord du skal få lov til å si da? Faen. Ja, en klassiker. Det en ting du elsker lyden av. Elsker lyden av. Da snakker vi ikke musikk og sånt. Nei, nei. Og jeg elsker lyden av sånn espresso sånn bobling. Ja, den bobling. Men den går jo sammen med lukt da. Så det kanskje ikke men sånn, du vet den den liker jeg veldig godt. Nevn en ting du hater lyden av. Bor, altså tannlegebor. Tannlegebor? Ja, ja. Helt grusomt. Forferdelig. Hva slags yrke bortsett fra ditt eget kunne du tenkt deg å prøve ut hvis du fikk sjansen? Nå er det litt for sent det der med å bli filmregissør. Skulle jeg kanskje... Og veterinær, eller? Ja, veterinær? Ja. Jobba bort på Follo smådyrklinikk. Ja, det der hundene mine ja, ja, du hører til. Ja, du er jo hundene. Finnes det et yrke du aldri kunne tenkt deg å ha hatt? Altså, jeg synes det ser så slitsomt ut å jobbe ute om vinteren med sånn veiarbeid. Hvis himmelen eksisterte, hva ville du ønske at Gud sa i det Mona ble risa han kom feil i porten? Velkommen, Mona. Her står jeg foran Frogner Hovedgård, som har eksistert siden 1700. Når vi snakker om gårder, har Mathias tatt seg en tur til Vitengården på Jærmuseet i Stavanger. Jeg befinner meg nå på Jæren i Rogaland, Norges kanskje mest forblåste sted, men det er faktisk også det stedet hvor våren kommer først, og det geniale med Jæren er det at det er her det begynte med landbruket i Norge. Her ble de første potetene satt på 1700-tallet, og da er det jo ikke noe overraskelse at når de først skulle bygge et vitensenter her på Jæren, så måtte de jo dreie seg om hvor det vi spiser kommer fra. Hva som skjer med maten vår fra jord til bord. Det dere skal få se i dag vil så absolutt gjøre dere overbevist om at et vitensenter kan være minst like interessant, selv om det handler om det som skjer her nede. For det er det som gjør dette vitensenteret, eller denne vitengården er det jo. Og så blir meg inn på vitengården på Jæren, så skal dere få se hvilke nye fantastiske saker og ting. Kom igjen da! Snu er Jærmuseet Vitengårdens utendørsutstilling om naturkrefter, og en av de mest unike og geniale aktivitetene her, det er faktisk det jeg velger å se på som Norges eneste jojo-simulator. Det er et svinghjul som er som en omvendt jojo, og Randi, hva er det dere skal prøve å vise folk med denne her, bortsett fra at det er gøy selve opplevelsen, liksom, hvis man skal prøve å lære noe av det? Altså, det demonstrerer et svinghjul inni en traktor. Åja, sånn ja. Da skal vi prøve. Nå vil du prøve deg fram. Og så slipper du han. Ja. Åja, du må liksom... du må liksom la han gå opp litt. Så drar du han ned, og så følger du han opp. Jeg må si at det holder. Dette er altså en vindmaskin. Her kan man altså teste hvor kraftig forskjellig type vindstyrke i Norge faktisk blåser. Og, ja, men da, så du bare starter den i gang, og så får du kjenne på den. Sånn, ja, så den øker av seg selv etter hvert? Altså. Ja. Ok, men da begynner vi altså med flau vind. Ja, Randi, da er vi altså inne i utstillingen, men mat må vi ha. Hvor er det naturlig å begynne, hvis man vil ha den riktige opplevelsen av denne utstillingen her? Altså, da kan vi for eksempel begynne i fjoset. Så hvis vi for eksempel begynner på her, så har vi graset like her nede. Ja, nettopp, ja. Og det blir jo forhauset av en sånn maskin som samler opp graset. Ja. Inni en vogn, og dette her er jo den. Ja. Og da snurrer du i den, og da kommer ballene opp, sa du det. Det er på en måte gras som vi demonstrerer her. Men de blir i hvert fall ført opp i denne maskinen her, opp i denne her siloheisen, eller opp i denne her silokommen som det da heter. Så når de har kommet opp der, så kommer de inn i siloen seg. Ja. Så de går opp. Ja. Og da er det altså en silo her oppe, hvor man da liksom skal prøve å få tak i så mye som mulig til den kua som står under oss. Du grabber du maten til kua. Ja vel. Da skal vi prøve på den. Da er det da først ned med kua, så lukker den seg rundt da
sporet, og så er det da opp. Og så... Faderen. Det var... Det er tydelig at jeg ikke har gjort dette på et år, så da må jeg faktisk ta en til. Sånn, ja. Slett blir de med og trekker bare noen grønne kaffe og skole. Ja, learning by doing. Jeg fikk i hvert fall med oss noen. Og så må vi da føre den maten vi fikk med oss videre bortover her. Så da ramler da til slutt av maten ned i... Rett ned i kua som står under oss. Så da stikker vi ned og ser på kua. Poenget er at det skal da simulere det den til slutt spiser. Mm, her er det også gratis for kuen å spise. Og da kommer jo da får kuen og mat inn i kroppen, som da gjør at da kommer det melk ut i spennene. Ja, nettopp, ja. Som da kommer, så er den melken som er for i kartongene. Når jeg nå står her ved siden av en ku, så skjønner jeg jo at hvis man for eksempel skal ta tarmene, så er det faktisk en ganske genial måte å demonstrere her hvor ulik lengde det er på ting. Og hvis dere da blir med bort på siden her, så skal vi da se hvor mye tarm det er i ulike typer dyr. Som dere ser, så er dette et helt vanlig tau, men det geniale med det tauet her er at det er 50 meter langt, og det er med å skulle simulere en tarm. Og på denne skjermen så vil det komme opp etter hvert som jeg drar hvor lang tarmene er på ulike typer dyr og mennesker. Så hvis dere nå følger med, så skal jeg prøve å dra, og så får vi da se hvor mye jeg drar ut. Så mennesket har da 8 meter tarm inn i seg, og jeg er nå oppe i snart 20. Sau, 36 meter. Og til sist har vi da kua på 50 meter med tarm. Og der er vi oppe i 52 meter, som er lengden på tauet. Frognerparken er en park jeg har vært i mange ganger. Dette er ikke første gang jeg har vært i den, og det kommer definitivt ikke til å bli den siste heller. For det er en så utrolig hyggelig park å gå tur i, om det er vinter, vår, høst eller sommer. Om det er sagt, så takker jeg for meg, og så ses vi igjen neste uke.